Mother's down years ago. She put a spell on me. A spell where when I'm talking, I sing in with glee. Hele familien min sover nå. Hun tok inn huset, for det er veldig sent natta. Og søsteren min er i rommet rett bak der, så hun må være stille. Nå, jeg skal prøve en ting. Jeg skal spraye hårfargespray i hele ansiktet. For moro skyld. For dere. Og ja. Farge, det er... Det ser på... Nei, svart. Helt svart. Så, prøv å få den korken her. Åh, takk. Der, ja. Tror jeg bøyde siden jeg setter meg på gulvet og har kamera der. Se meg i kamera. Ok. Vi sier det blir borti når jeg sover. Så vi
Vi Moses.